Skål. Skål. Det var godt å møte deg nå, nå skal det bli moro. Det deres låt fortsatt, på en måte. Det her var veldig svart før jeg fikk unga. Yes, you look beautiful. Jeg nervøs, jeg kjenner på magen at jeg nervøs. Nervøs, skal du ikke være nervøs? Skal vi prøve? Jeg litt svettig ennå, for det blir litt mer intimt enn hva jeg komfortabel med.